Dette blir jo sånn litt MacGyver-aktig det her nå. Jeg liker det. Jeg kan ha litt sånn problem med sånn veldig sånn overmacho menn som tramper igjennom. Da blir jeg litt sånn, vær så god, jeg. Nå er Jon ganske femi. Mer femi enn meg. Nei, det er jeg ikke. Det er du. Nei, det er ikke nei. Jeg når deg ikke til anklen en gang, femi-messig. Men jeg ikke så jævlig brautende, og jeg vil gjerne være, at vi skal være sammen om det. Ja. Altså, Nord er bak meg. Men vi skal gå dit. Hvordan vet vi det? Fordi pila peker jo der. Vi skal alltid ha den, så lenge du har nord, den skal jo være retning dit du skal. Ja. Men nord skal alltid ligge oppi. Så hvis vi begynner å gå sånn, så er det jo feil. Du skal jo alltid ha... Du skal ikke vi alltid gå mot nord? På kart og kompass. Der føler jeg Vanda er litt bedre på kart. Og så er jeg bedre på kompass. Og egentlig så skal man jo gå med kart og kompass sammen. Men vi stoler såpass på hverandre at når jeg tar kompasset uten at jeg kommuniserer med Vanda, og hun tar kart, så vet vi at vi har kontroll. Så det er litt sånn... Litt fascinerende opplegg, så jeg satser jo på at den planen funker nå, da. Den har jo funket tidligere. Ja, sånn. Og så snu oss for å liksom... Og da tror jeg det betyr at vi skal gå i... Mot der den lille pila viser. Det er der. Er du sikker? Nei, men... Det er sånn jeg har lært, i hvert fall. Kart og kompass. Aldri... Jeg har gått mye på fjellet, men aldri brukt det før. Og jeg bare lurer på hvorfor jeg ser det. Det er ikke veldig langt. Det er det ikke, ja. Og det er ingen som har begynt å gå, har du noe å si? De som kommer først i leir? Mm. Kan vi ikke bare begynne å gå? Jo, vi må bare finne ut hvilken retning det er. Er vi klare? Snart. Da ses vi snart. Det gjør vi. Jeg synes det er litt kort første ja, etappe. Men spørsmålet om det heller ikke skal være mer sånn, denne natten her, altså hva heter sånn, naked and afraid? Bortsett fra at ingen av oss skal være nakne da, Jon. Ja. Bak kommer Thomas og Elisa, selvfølgelig. Selvfølgelig. Og vi må jo... Ikke sjokkert i det hele tatt. Nei, men vi må jo komme før dem. Og vi skal jo bare... Det er 2 kilometer. Ikke sant? Så det er jo kort. Ja. For 10 minutter siden så satt vi oppe i flyet. Ja, det er jo helt tullete. Ja, det er det. Men jeg glemte å telle. Ja. For det må som har vært på 2004, og så bare 2000, og da så jeg at skjermen var jo fin. Ja, jeg telte hva inne med. Ja, det er kanskje en fordel. Jeg synes det er deilig å komme i gang, og jeg har jo fått med en makker som tenker akkurat likt som meg. Så vi begge går og er egentlig veldig glade for å få lov å begynne å gå, og bruke kroppen og bevege oss. Vi kan jo gå ned her. Vi går ned her. Fordi må vi bare gjøre det kompasset sier. Den sier jo der. Ja, det er riktig det. Og der skal det også være en vei. Vi går bare ned her. Samme faen. Det er en som har dødd av å gå gjennom litt krattrær. Ok, og ikke sant? Der ser jeg nå at det ligger en kirke, Jon. Det burde være markert. Jo, det er et lite kors. Ja. Det er kors. Ja, det er jeg trodde først det var det finske flagget. Og nå skal vi... Ja, vi skal gjennom de oksene. Det skal vi ikke. Da ender vi på nyhetene. Nei, Thomas og Elisa er jo favorittene, sånn at dette her er jo... Dette er jo som å være med i skirenn, og så ser du... Ser Thomas Alsgaard... Alsgaard ligger bak deg. ...kommer rolig bak deg. Da er det... Det er ikke han som er redd. Ja, her går det brått ned. Vet du, vi skal egentlig lenger. Men du må holde kompasset rett frem, ikke sant? Ikke ja, opp og ned. Jeg må holde det så den røde, den viser jo vei. Nei, flat skal du holde den. Ja, men du skal holde den sånn at den hvite er oppe. Så vi skal... Jeg har sagt det i 10 minutter, du må høre når jeg snakker til deg. Jævlig rart at du klikker på 3 sekunder. Hvordan faen skal vi komme oss over her da? Er det lov å gå i hagen til andre folk, eller? Ja, nå har vi gjort det da. Jeg sa, den er jo nord. Oppover her er nord. Nei, det er nord. Nord, bakover. Ok, jeg kan bare si det på den måten her. Bak meg så ligger en svær magnet, ikke sant? I Nordpolen, bak meg. Og den her peker alltid mot den magneten. Okay. Så når den her peker den veien, da er den veien som er nord. Vi er veldig sånn bastant. Så jeg står på mitt, han står på sitt. Og kanskje at det er en mellomting i den rette veien. Ser du de andre? Hvit av vann, da.
Ja, for man ser på kartet som best da. Hvilken vei best å gå rundt? Det jo faen meg åker og jorder overalt her. Men prøv igjen da. Ta ut, den, ta ut kompasskursen. Ok. Vi prøver igjen. Og så skal du ikke følge kartet, så skal det gule skiltet være Vestbø, ikke sant? Og hvis det er det... Nei, vi kan ikke følge etter hvite vannet. Nei, for det jo sikkert jævlig dumt, fordi vi skal jo kanskje samme plassen. Jeg har en veldig god følelse på at vi skal opp der. Hæ? At vi skal opp der? Mhm. Ja, du skal ikke inn i det. Dette er et nytt dyr. Har du satt det før? Ja. Åh, så søt. Er ikke det moskus? Nei, det er en ku. Jeg er sikker på at de andre lagene her har bare litt... følt sin hovedvei, disse her fremme. Litt smartere valg. Ja, ja, men vi har jo aldri tatt smarte valg, så lenge vi kommer frem. For å være litt positiv, så pleier det alltid å komme vann etter kjern. Det har vi jo lært. Men du har fortsatt ikke noe kontroll på kartet. Nei, jeg vet ikke hvor vi er, Anda. Jeg har ikke regnet at vi skal gå gjennom skog og mark og kjern og myr. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!